Alle skal med på ferja ut til øyene I Sande. Samme hvor trangt det Nå vil kommunen ha flere folk hit, og aller helst millionærer og milliardærer. Folk med penger vil gjerne kunne se dette som mulig, det tror jeg nok. Men så veldig stor pågang tror ikke vi får nå. Skattegimmikken fra politikerne en opplagt snakkes blant folket på Kvamsøya. Det kan bli store endringer, også for butikkdriverne. Nei, her bare vanlige grå brune. Ingen sigarer? Ingen sigarer. Blir en ny tid der da? Det må være det da. Sunnmørs kommunen vil gjøre seg attraktiv for folk med mye penger som vil flytte hit. Formuesskatten skal ned fra 7 til 2 promille. Bør ikke det heller hjelpe folk som har problemer med økonomien enn millionærer og milliardærer? Ja, men vi gjerne også det. Vi har nå tatt imot ganske mange flyktninger allerede, og vi er nå veldig åpne for å få innflyttere egentlig I alle kategorier. Bø I Vesterålen var først ute og ble omtalt som Norges Monaco, da Bjørn Dæhlie meldte flytting dit. Kommunaldepartementet har gjort det klart at de ikke vil hjelpe kommuner som mislykkes I skatteparadissatsinger. I Sande meningene delte om hvorvidt dette bra eller ikke. Vi helt avhengige av at folk vil satse her og skape arbeidsplasser sånn at vi har det godt her. Tror du det vil komme noen rikinger hit? Ærlig talt, nei. Fordi at? Nei, fordi jeg tror det mange andre plasser de vil komme hit da.